Alonso, Ivan Alonso. That is controlling this perfectly well. Miss Faria, and there is Ramalho, and there is Matthias Hammar, and there is Adrian Boros. But Matthias Hammar had an accident. There, he's falling in. Matthias Hammar is falling in and needs to empty his boat and continue. Keep on, Matthias. It's still a long way to go. Here coming is José Ramalho, exactly as the previous quarters, José Ramalho and Ivan Alonso, and Matthias Hammar! It's José Ramalho, it's Ivan Alonso, and it is Matthias Hammar! This is absolutely incredible! Matthias Hammar, who fell in, he managed to come back! Spesielt her, men det er veldig tallveis, og likevel klart å komme meg tilbake i feltet og ta den medaljen, da. Som gir den nesten ultimate følelsen av å være skikkelig, skikkelig rå, som er det jeg ønsker å oppnå, uavhengig av medalje eller resultat for øvrig. Når jeg skal være ordentlig rå, så er det klart det er en kombinasjon av det å padle veldig fort over lang tid, for jeg driver jo padler langt, og det å, at det er en underbevisst følelse av at dette her er det få andre som greier, da. Det er en mental greie, hvem som måtte ha sett for seg å være blant de første, og hvem som bare har respekt for distansen. Og hvem som er redde for liksom, de tre milene som skal ligge bak seg, mer enn at man tenker at pokkereller, nå skal jeg hamle opp med alle gutta her. Det å bli olympisk mester er selvfølgelig noe jeg drømt om å ha i tankene, eller verdensmester, er noe jeg har i tankene innimellom, men den store motivasjonen er å se hva det blir bedre, og få og så oppleve den følelsen av at man er god. Nå er det litt over et halvt år til VM. Et halvt år og to uker. Og akkurat nå så er det styrkefokus med mange rep. Utrolig slitsomt. Fokuset totalt sett er jo å bli bedre, utvikle kapasitetene. Når vi da kommer til mai, så er det to måneder igjen. Og i mai får man jo prøvd padling, så det er klart, da er det for sent å bli veldig mye bedre. Hvis man er langt bak da, så er det for sent. Jeg husker da jeg var yngre, så kunne en dårlig økt på vinteren, kunne bety liksom at jeg stod. Så nå kan det gå til de løper. Hvis jeg ser stort på det, litt sånn 2-3-4 uker av gangen, så er det gode og dårlige perioder, det er gode og dårlige økter, det går opp og ned, og det er en del av det, og det er ikke noe jeg får styrt. Så det er tid til å gjøre et grunnlig arbeid da, før isen går. Så går isen, så begynner jeg å padle, og så kommer liksom alle bitene på plass etter hvert. Nervøs, det er jeg ikke. Kommer til mai, så er det to måneder igjen. Da er det for sent å bli veldig mye bedre. To måneder igjen. Da er det for sent. Nei, jeg er ikke nervøs, det er jeg ikke. Det er vanskelig å vite hvor bra en sesong skal bli. Sånn sett, bare se treningsdagboken, eller huske tilbake og se at det arbeidet man har gjort er bra, og det er små marginer mellom en medalje og en tiendeplass, og man kan ikke kjenne første økten av dette med medalje eller tiendeplass i år. Oppi hodet mitt så blir det medalje.